starta. Vi er på vei til Trondheim, og så skal vi spille på Trøndertun i morgen. Ta et bilde av henne, David, hvis du har lyst. Jeg filmer oss. Gitar! Gitar! Det ser ut som det blir et knakende bra show, rett og slett. Hvor er vi? Nei, nå, akkurat nå er vi på Trøndertun Folkehøyskole, og nå skal vi spille for de. Vi gleder oss masse, så skal vi overnatte i Trondheim, og så drar vi videre til SM i morgen. Jeg er slet med general, eller lydsjekken, men det ordner seg på lik linje med... Ja, konserten skal lage ut for 10 minutter siden. Også pedalbrett her. Alle tre. Altså tuba. Det ser ut som du skal liksom operere noen som har koronavirus. Ferdig med andre konsert. Hvordan gikk det? Det gikk veldig bra. Jeg er fornøyd. Isak er fornøyd. Isak hadde en helt sjukt sånn. Det var kult sånn. Takk. Så nå skal vi overnatte i Trondheim, og så går turen videre til Jessheim i morgen. Bye, guys. Det er YouTube-greiene. Skal jeg kjøpe Arvedalsburger, for jeg har tatt alt som er biomass. Hver gang jeg er på Arvedal, så må jeg kjøpe en burger. Hvordan går det med deg? Det går bra med meg. Ja. Det går bra med deg. Ja. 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 Du må få med deg Arvedal-burgeren. Ja, men han sa kanskje ikke filme ansatte og sånt da. Altså, nå går det... Oi, unnen deg selv noe godt. Det skal jeg gjøre. Hva bestilte du? Jeg kjøpte en medium Arvedal-burger. Men var Odd sånn at akkurat dette stedet? Akkurat dette stedet. Synes du det er dumt eller bra? Nei, jeg synes det er greit. Den er jo god. Ja. Må du kjøpe burger her hver gang du kjører forbi? Ja. Resten av livet ditt? Resten av livet. Åh, chili cheese nuggets. Hæ? 6 minutter? Åh, jeg fester. Ja. Det har vært en veldig bra biltur. Jeg og Torbjørn har suttet og spilt spill hele veien. Her, det er brått, det er artig. Her har jeg da drept 99% av verdens befolkning. Har du så en artikkel om at man ikke måtte bruke plague for å skjønne hvor koronaviruset skulle, eller hvor koronaviruset skulle spille seg? Du kan ikke spille her. Topp 3 ting foreløpig med bilturen? Pæra. Pæra? Pæra var veldig god. Steinar som sjåfør. Jeg tar den der da. Åh, jeg må ha en tre ting. Musikken. Musikken er bra. Kjeks. Du mangler en, Bendik. Nei, ja, men det er ikke jeg... Nei, du har 3. Har du 3? Takk for det. What is up, guys? David here, back to the YouTube. Takk for turen, da. Ok, nå skal Torbjørn dra. Nei, dere skal dra. Jeg blir. Nei. Vi er på Romerike Folkehøyskole. Smidt, ass. Ok, men vi skal ikke ta noe hjelp. In this natural habitat.
Nei, nei, men det går fint. Alright. Jeg har jo bare sikker. Skulle jeg si at jeg har vært på Rønningen folkeskole? Ja, det ikke Rønningen, det Hei der! Glemte oss, bro! Nå vi endelig hjem til Mikkel. Ja! Siden vi tar privat. Ja, gjør det. Ja, ja. Men Fredde, det jo... Jeg tørte ikke å kjøre opp den bakken. Det sånn for Ja. Vi skal ned til Stabburet, der jeg og Mikkel og... Og Brede! Hvem som skal sø på Stabburet, egentlig? Er du glad? Ja. Ja. Kanskje vi går for å finne gjøstandfiltret. Snapchat. Bra tur. Ja. Skal vi ha så langt, så vi skal faen ikke skrape noe. 133. Tror du det? 122. Da er det ene. Hei, da vi på Jessheim videregående. Skal vi begynne å rigge oss til konsert? Vi gjør det. Hei, Emmy. Hei, Sam. Du har spillet dataspill nå? Dataspill, ass. Dette nyeste Suncraft. S Impact. Mm. Så her det mye å ta for seg. Halla, Petter. Halla. Hva skjer? Vi har spilt konsert på Jessheim videregående skole. Det hvor Mikkel gikk. What's up, sun shippers? Shippers? Sub shippers? Okay. Nå skal vi til Herredshuset. Tror du det den? Ja, halla. Ja, parker da, David. Halla, ass. Halla. Jeg tar Herredshuset, ass. Mikkel er fornøy. Gullvaffla! Gullvaffla? Som gutta etter når vi ikke har noe godteri igjen på søndag. Er det lov å ta? Er det lov å ta? Yeah, hva som skjer nå, Mikkel? Nå gjør folk seg klare til et konsert på Jessheim på Herredshuset. Nå skal vi spille første konsert med et betalende publikum. Og det riktig som at det ganske kult. Plutselig så sluttet å gire og funke, og lysene funket ikke, og plutselig så bare lyste alle lampene. Otto er dritt. Helt siden vi fikk bilen så har det lyst røde varsellys og stått stopp. Men vi har bare fortsatt å kjøre.
Så, men nå stoppet den helt. Det var ganske dramatisk. Det var begynt å blinke, masse ting. Det begynte å brenne inn ja. I bilen? Ja, det begynte å brenne. Vi fikk ikke til å gire. Altså, ja, gire. Jo, faktisk, i dag, jeg kjørte den i dag tidlig, og da funket ikke gire da heller. Det er jo batteriet som er flatt. Tror du det? Batteri, Emil sa nettopp at batteriet mest sannsynlig er ødelagt, siden det er masse batterisyre rundt ved batteriet. Det som har skjedd her er at du kan være med oss se. Ja. Det som er problemet her da, ikke sant? At vi har... Her har vi batteri. Ja. Det er tomt for strøm. Ja. Og så er det masse batterisyre her, så det tyder på at batteriet er ganske ødelagt. Så da kommer vi ikke så langt. Nå prøver vi å starte biler med startkablet. Lys da ut! Det ser ikke ut som det går, altså. Nei. Det ser ut som batteriet er ødelagt. Wow! Det var en sjekkelig megabit. Ja, nå må du ro ned. Ikke bruk blinklys. Det tar strøm. Ikke bruk blinklys da. Ja da. Kom igjen. Går det her? Drit i det. Kom igjen. Det er dritbra, Henning. Takk.